målet med å involvere er å skape et eierforhold og et medansvar og en forpliktelse. Og en forpliktelse på et mål som gjerne er større enn ditt personlige mål. Og når du driver med lagspill så kan det være ganske logisk for at du skal bidra til å skape et mål med det laget. Men det som du på organisasjonsnivå nå jobber mer med er jo at det ligger et felles verdigrunnlag i botten der. Så når håndball over mange, mange år har hatt begeistring, innsatsvilje, respekt og fair play, så er det jo helt avgjørende viktig at vi bruker tid på det og tenker på hva betyr det for oss. Og jeg skal kjenne som leder i norsk håndball eller leder i Olympiatoppen, hvor du har idrettsglede, helse, ærlighet og fellesskap. Hva betyr det for mitt lederskap, og hvordan jobber jeg da sammen med de idrettene jeg jobber sammen med det leder verdigrunnlaget innunder huden. Og da skal jo det være en praksis. Så når vi med landslaget bruker tid på de verdiene, så er det jo hva betyr det for oss? Og da vil jeg gjerne, hva betyr det for oss på banen? Hva betyr det for oss utenfor banen? Og da er det jo igjen viktig at hver enkelt tenker gjennom det. For det har jo noe med det personlige engasjementet og det personlige ansvaret, og så har det med det fellesskapet som skal utvikles. Og håndballjentene i min tid vil jo gjerne ha med et ekstra begrep der, som de synes passer godt i, og det begrepet har jo hengt med landslaget i mange, mange år. Og det var begrepet lagånd. Og da ble det igjen, hva betyr det for oss på banen og utenfor banen? Og det å få den involveringen, i stedet for bare jeg skulle sette dere begrepet for verdier, så ville vi ta noe forpliktelse eller noe betydning. Så det å jobbe kontinuerlig med alt som har betydning for at laget skal utvikle seg, mener jeg er superviktig. Ja, helt konkret å jobbe med verdiene er jo at de begrepene som en bruker, altså, la oss si begeistring da, at en har en fot i bakken på, er det noen gang vi blir utfordret veldig på begeistring? Det kan jo være når du taper en håndballkamp og du er desidert misfornøyd. Da kan det jo være en superviktig måte å dra inn verdiene på. Er det noen ting å begeistres over? Det kan være en enkeltspiller som har kanskje hatt sin beste prestasjon i en kamp. Det kan være deler av spillet som har vært kjempebra. Sånn at vi ikke liksom svartmaler ting, men ser hvordan kan vi ha støtte av de verdiene vi har. At man har en fot i bakken på, liksom, har vi det sånn som vi er enige om at vi skal ha det? Et underpunkt på en lagomsverdi kan være at vi snakker med hverandre, vi snakker ikke om hverandre. At vi har kontinuerlig fanget opp hvis det er sprik i forhold til det vi er enige om at vi skal, som er viktig for oss. Disiplin er ofte et stikkord hvordan er disiplin i kampens hete? Er det situasjoner i kampen hvor vi avdekker at her er det mangel på disiplin? Hvordan kan vi da sammen korrigere det, eller enkeltvis korrigere det, sånn at vi forbedrer oss igjen i neste omgang? For det er jo ikke sånn at du har et sett med verdibegrep, så står de der av seg selv. Det må være at det skal fungere i praksis, sånn at vi korrigerer hverandre. Og det er jo kontinuerlig, enten det er på et treningsøkt, eller det kan være på slutten av en samling, eller det kan være vi forbereder inn i samlingen, hva er det vi skal ha ekstra fokus på i løpet av de 14 årene vi er sammen. Leif Kristian Mikkelsen var mentor og sparringpartner, og jeg var veldig fersk landslagstrener. Og han var utrolig god til å si, Marit, når du tar noen, de har gjort noe veldig bra, bruk det veldig aktivt. Og det er jo en sånn begeistringsstimulans, sant, i forhold til å liksom fyre på den energien og den gleden over at her var noe som var bra, det var til og med råbra. Så den begeistring synes jeg har ligget ganske naturlig. Og så når du da har ambisjoner og har opplevd å trene og delta selv som spiller og tidligere langrennsløper, så har du dette med innsatsvilje i blodet. Og så kan du si respekt, det er jo der har jo jeg i hvert fall måttet økt bevisstgjøringen for blant annet respekt for dommerne. For selv var jeg en hissigpropp som spiller, og har det vært så strengt da, så har jeg vært vist ut av banen ofte. Heldigvis så ble det strengere, og vi økte bevisstheten på respekt for den rollen. Så i den sammenheng så var det nødvendig for meg å øve ekstra i forhold til konkret situasjon. Ellers så i fair play er jeg innen ryggmargen i forhold til både oppdragelse og miljø. Så,
Og så jo dette her med lagene passer jo godt i mitt hjerte i forhold til at jeg veldig glad i å gjøre ting i lag. Glad i å jobbe i team, og da jo lagene en nøkkel i forhold til å utvikle det teamarbeidet. Samtidig så kan det jo være flere sånne detaljer innenfor verdiene som en trenger å bruke tid på. Og som fersk løsningstrener så ble jeg egentlig ganske irritabel og irritert når jeg opplevde at enkeltspillere kunne være ekstremt selvopptatt. Men i mer leiting på hva det som ligger bak den selvopptattheten, så er det jo ikke egoisme i utgangspunktet. Og der hadde jeg jo en bra sparring på hjemmebane med Nils, hvor han pushet meg ganske på, er du sikker på at det er egoisme? Nei, det kan ikke jeg være sikker på. Men tror du ikke det kan være en intens selvrealiseringstvang? Kan du leite litt på den intensiteten der? Og når jeg begynte å lete på det, så ble det en helt annen dialog mellom meg og de spillere som egentlig ville gå foran i å bryte barriere, og som var helt avgjørende viktige for at laget fikk et løft. Så derfor så trenger man å jobbe kontinuerlig med liksom verdibegrepet i samspillet, og det å åpne opp og se hva er det som ligger bak den atferden og handlingen til enkeltspillere, eller kollegaer, eller ja, de du er sammen med og skal skape ting sammen med.